Anders Bjartnes, du er jo redaktør i Energi og klima, og Norsk Klimastiftelse også, der vi har en del utgivelser som du også har hånda over. Og nå skal du gi ut et notat som handler om koronakrisa og oljesektoren. Og der skriver du innledningsvis at Equinor og Norsk olje og gass, de kjører nå en kraftig lobbykampanje for lettelser i oljeskattregimet, som allerede er på sett og vis investeringsvennlig. Og så er du da opptatt av at oljenæringen heller ikke under denne krisen her skal få diktere sine egne rammebetingelser. Hvorfor ikke det? Fordi at norske politikere har sagt evne å si nei til oljesektorens ønsker gjennom, i viktige sammenhenger gjennom nesten 50 år, og det er grunnen til at vi har et stort oljefond. Men vi er jo midt oppe i en krise nå, og folk er arbeidsledige. Hvorfor ikke se meg litt velgevilje på dette nå? Jo, det kan være grunn til å gå inn og støtte leverandørindustri og maritime klynger og sikre arbeidsplasser og så videre langs kysten. Men å gå inn med generell støtte til oljenæringen, sånn som Norsk olje og gass og Equinor ber om, det mener jeg at jeg må være veldig, veldig forsiktig med. For hva vil være virkningene dersom Equinor og Norsk olje og gass får det som de vil i dette spørsmålet? De får jo da mye mer cash på konto og penger mellom hendene. Men vi har ingen garanti for at de pengene de får til rådighet vil bli brukt på en sånn måte at det kommer sysselsetting og arbeidsplasser langs kysten til gode. Og vi skal dvele litt grann ved det dramatiske bildet som er i oljemarkedet, som på mange måter gir et slags bakteppe for denne diskusjonen. Fordi at vi ser jo nå at oljeetterspørselen på grunn av lockdowns og nedstenging og så videre knyttet til koronakrisa har gjort at oljekonsumet har falt fra 170 millioner fat om dagen. Voldsom nedgang, lave priser, under null i USA, under 20 dollar i Nordsjøen. Dette her er en stor krise for oljeselskapene, oljesektoren, og det er spørsmål, det er for grunn til å stille spørsmål om det noensinne vil komme tilbake til det forbruket og til de prisene vi hadde nå før denne her krisen satt inn. Så poenget her er vel rett og slett at staten da vil ta for stor økonomisk risiko hvis man lar Norsk olje og gass få det som de vil? Ja, det er i hvert fall Finansdepartementets syn på saken. Så de skriver det i et svar til Fremskrittspartiets stortingsgruppe at de er engstelige for at dette kan gi insentiver til ulønnsomme investeringer. Og det er jo Finansdepartementets oppgave å passe på at den felles pengesekken blir forvaltet på en god måte langsiktig. Det som kan være tilfelle, dette vet jo jeg heller ikke, men det som mange ting kan tyde på, er jo at den nedgangen vi nå ser, den vil kunne gi en sånn strukturell nedgang i oljeforbruket over tid. Altså mindre flyreiser, mer videomøter, endret vilkår for flyindustri og så videre, som da sammenfaller med en tidsepoke der grønne løsninger som elbiler og sånne ting kommer for fullt. Så koronakrisas etterspørselsfall kommer jo helt sikkert til å gi en viss etterspørselsvekst når dette her letter, men så kommer altså klimapolitikken inn for fullt. Og det er i den sammenhengen det er viktig å tenke langsiktig, altså å gjøre det som er rett både på kort og lang sikt, Når denne slike krisepakker skal utvikles. Du jobber jo i Energi og klima, Norsk Klimastiftelse, men det er jo ikke bare miljøbevegelsen som sier det samme som det du gjør. Jeg har lest en lederartikkel i The Economist, for eksempel, som sier akkurat det samme som det du gjør, og flere. Dette her er budskapet for at det som står i Economist sin ledere er jo at nå må oljeland og oljeselskaper bruke denne krisen her til å restrukturere sin økonomi, og komme ut på en sånn måte at det samsvarer med langsiktige klimamål. Det samme sier FNs generalsekretær, det samme sier IEA-sjefen Fatih Birol. Så dette her er ikke noe som liksom grønne kommunister finner på, det her er budskapet fra de viktigste internasjonale kretsene.
Hadia Tajik i Arbeiderpartiet, hun sa jo på NRK denne uka at de gjerne bistår oljenæringen, men det er tre premisser som ligger til grunn for dette her, at det må skape arbeidsplasser hvis man gir dem en håndsrekning, det må være lønnsomt for staten, og det siste var at det må kutte utslipp. Hvordan harmonerer forslaget fra Norsk olje og gass med de premissene? Det er mitt skjønn dårlig, fordi at man ikke har noen garanti for at noen av de kravene som hun stilte i det NRK-innslaget blir oppfylt. Det som har å gjøre med klimagassreduksjon kan jo løses ved at den egentlig alt sammen det den sier kan møtes ved hjelp av tiltak som mye mer direkte rettet inn mot investeringer i Norge, i norsk oljesektor og i annen norsk industri, uten at det går veien om oljeselskapenes investeringsbudsjetter. Men hvis man sier nei til noe, så skal man jo prøve å komme med andre forslag. Finnes det alternative forslag som kan støtte det viktigste her, leverandørindustrien? Det er mange sånne ting på bordet, og det, vi kan bare gå gjennom noen av de. Altså det er noe som alle er enige om, at det er riktig å gjøre, er jo å forsere bygging av karbonfangstanlegget Northern Lights, som Equinor er klaret, så vidt jeg kan skjønne, til å ta beslutning om nå i løpet av veldig kort tid. Det er en stor investering som legger til rette for at den kan samle og lagre CO2 fra Europa, og så dytte det under Nordsjøen. En kan legge til rette for tidligere plugging av oljebrønner. Det har Sintef tatt ordet for, at det er en måte å sysselsette på og skape ny teknologi på. Og plugging av oljebrønner, det er en vekstnæring. Det kommer vi til å se mye av, både i Nordsjøen og i hele verden. En kan forsere tiltak som gir utslippsfri skipstrafikk, støtte bygging av nye nullutslippsfartøyer. En kan hjelpe til å få i gang bygging av offshore vindkraft. Det går an å også, hvis en ønsker det, så kan en jo også subsidiere og støtte elektrifisering av enkeltprosjekter, hvis det er ønske om det fra politisk hold. Så det er en lang liste tiltak som det går an å gjøre, og som vil gi sysselsetting, og som vil gi utslippsreduksjoner. Og som også vil kanskje gi teknologiutvikling? Ja, det gjør det helt sikkert, men om den samfunnsøkonomiske lønnsomheten i alt dette her, det er ikke nødvendigvis god, så det kreves jo på alle sånne grønne tiltak, så kreves det, som er liksom noe større enn bare å sette opp noen flere elbilladere, det skal vi gjøre uansett. Men svære prosjekter, store investeringer, de fordrer at en har en ordentlig saksbehandling og skikkelig gjennomgang og konsekvensanalyser og alt mulig rart, for å sørge for at en ikke gjør dårlige investeringer som hverken kaster av seg i form av utslippskutt eller verdiskaping. Bjørn Haugland og Jens Ulltvedt Mo i næringslivets klimaorganisasjon Skift, eller næringslivets klimaledere som de kaller seg, de sa vel i DN tidligere denne uka at oljesektoren bør jo ha sin egen krisekasse etter flere år med veldig gode overskudd. Så hvorfor skal staten stille opp med dette nå? Ja, det som er det viktigste, sånn som jeg ser det, i det som Haugland og Ulltvedt Mo skriver, er jo det at vi nå må bruke de store ressursene på å ta samfunnet i grønn retning. Det er det viktige budskapet. At vi må bruke denne muligheten til å sette i gang tiltak som over tid bringer Norge nærmere nullutslipp, samtidig som vi sørger for at vi har industriell virksomhet som gir oss eksportinntekter og verdiskaping. Det er denne store omstillingen det handler om. Vi skal runde av oljealderen med stil. Koronakrisen kommer til, sånn som jeg ser det, gjør det litt vanskeligere enn det ville ha vært, fordi at ting kommer bråere på enn det kanskje noen egentlig ønsker. Men det er den store jobben. Det er å sørge for at vi klarer denne omstillingsprosessen på en sånn måte at vi tar vare på både velstand og velferd, og samtidig bringer Norge og verden nærmere nullutslipp. Det er jobben som Erna og stortingspolitikerne er nødt til å ta. Det er deres jobb å fikse det, og det må være å ledetråden når de skal gjennomføre og behandle alle disse her krisepakkene nå utover våren. Men både du og meg har jo vært politiske journalister i mange år, Anders, og det er vanskelig å være politiker når det kommer folk med godt begrunnet forslag, og så si nei allikevel. Det er vanskelig, men det er helt nødvendig at de gjør det.
Og jeg tror nok det mange eksempler på godt, hvis en går tilbake litt i historien og ser på at det å si nei, tenk dere om, la oss gå grunder inn i dette, det har gitt mye riktigere utfall langsiktig enn om en hadde sagt ja til alt mulig som alle kommer og ber om. Tenk om vi lar det være siste ordet, så kan jo folk heller lese notatet etter hvert.